USA, Sverige, Tjeckoslovakia, og dommer E er Dagfinn Solbekken fra Norge. Hample fra Tyskland er teknisk delegert, sammen med Kasaya, olympiamesteren fra 72, og Hoppe rennleder, og Stian Barstad fra Hamakameratene. Han var den åttende lengste i prøveomgangen, med 169 meter, det var ikke så bra nå. Jan-Erik Volbu. Det er samme farta som vi kjører på her, så han har vel ønske om å hoppe noe lengre ned i bakken, og det er nok en liten årsak til at vi har kommet inn i konkurransen her, at Stian korter av litt. Det er altså verdenscupregler vi følger. De 35 beste fra første omgang hopper i andre omgang. 175 meter, som er det kritiske punkt, gir 120 poeng. Meterverdien er her 1,2. Og Jan Inge Trondberg fra Lier på vei nedover. Han slår også av fra prøveomgangen, 150 meter i prøveomgangen. 130 meter på Jan. Det er 20 meter til 130. Nå var det jo veldig, veldig fine forhold når de første nordmenn har hoppet her i prøveomgangen, og med litt mer oppdrift. Nå er det helt stille, kjempefine forhold, men det er nok en årsak til at de korter 20 meter. Dere ser stilkarakterene, dere har fått plasseringene. Barstad leder foran Gran og Trondveit, og Jostein Sveby fra Raufoss. 153 meter i prøveomgangen. Det skjerper seg her, han. Og leder konkurranse. Sveby fra Raufoss, som satt beste notering i prøveomgangen med 153 meter. 145 meter. Og da vil han ta ledelsen, for han står igjen med 3x18 som tellende. Det vil jeg helt sikkert tro at Jostein, nå skal vi ha 35 stykker i en finaleomgang, og da er Jostein helt sikkert med i den finaleomgangen på det hoppet der. Goldberger hadde 182 meter i prøveomgangen, Lasse Ottesen 180. Det var de tre beste. Okabe altså på toppen med 194 meter. Kjell Erik Sagbakken hadde 122 meter i prøveomgangen, som begynte klokka 8:30 i morges. Da er det litt lenger nå på Sagbakken. Tusenvis av tilskuere har kommet hit i Vikersund, dette flotte været, og det fortjener virkelig arrangøren. Etter to renn i 90 og 93, hvor det var vanskelig forhold, og 122 meter på Sagbakken. Vi ser helt klart her at hvis Kjell-Erik skal få en omgang til, så må han i hvert fall sette seg mye, mye mer i sammen. Han er alt for høy i sittestillingen og for langt tilbake, og da er det ingen fart fremover. Start nummer 6 er Arve Vårvik fra Byåsen. Hans lengde i prøveomgangen 139 meter. Arve har jo vunnet noen interkontinentalcuprenn i år, og han har potensialet, men da må han skjerpe seg litt her. Få med farten utover, ikke blir stående på skiene. Og han skjerper seg nok litt. Skal han gå opp og ta en annen plass til nå etter Jostein Smeby foran Barstad. Barstad er 140 meter, det holder vel ikke. Ja, 140 meter, også på Vårvik. Da er det dommerne som avgjør om Vårvik går inn og tar en annen plass. Det gjør han med 127 poeng. For dere som skriver og regner litt på egenhånd, så er det altså 175 meter hvert 120 poeng. Så er det pluss minus 1,2 poeng per meter. Og Kent Johansen er vi spent på. Han har fått det til her under trening i går. 163 meter hadde Kent i dag. Nå må Kent prøve å holde overkroppen veldig lavt ut av hoppet her nå, så han får med seg farten hele veien. Han har tendens til å bruke den litt. Da skal vi få Kent ned mot 160 meter. Ja, vi får Kent, tror jeg, som den beste til nå. Sveby har 145 meter og leder foran Vårvik og Kvarstad. 151 meter på Kent Johansen. Han tar ledelsen, som dere ser, med 142,7 poeng.
Det var helt klart at Kent ville noe her sånn, men det jo ingen, ikke noe tidspunkt i hele tatt å snakke om. Han alt for sent på hoppet, og da mister han mange meter her. Alf Dybli fra Rælingen også en meget interessant hopper. 159 meter i treningen i dag, eller i prøveoppgangen i dag. Han har en personlig rekord på 166 meter, satt her tidligere i uka. Alf har jo vært veldig stabil på treningen her. Det blir spennende. Litt bakløk her. Nei, det ikke opp imot det han har hoppet tidligere i uka. Han da også frustrert og skuffet der han kjører ut på sletta i Vikersund. Lengden for Dybli, 141 meter. Det det tredje lengste hoppet det. Og der han også på tredje plass. Hva synes for Alf det? Han har vært veldig stabil på treningen, som sagt. Du ser også her nå konkurranse litt mer ivrig. Han detter litt imellom knærne sine i sittestillingen, og det blir tungt å starte for Alf, og han også har ikke noe tidspunkt. Alt for sent. Eirik Halvorsen fra Konnerud her i Buskerud, 142 meter i prøveomgangen. Skulle da komme til serie i dag, så oppnådde Okabe 194 meter. Ole Bremset er Halvorsens trener, og Halvorsen klar her i Vikersundbakken. 49 deltaker i dag, 35 i finaleomgangen. Ja, det er bra av Halvorsen. Kent Johansen, 151 meter leder. Og da går han vel inn på andreplass med 147 meter. Og fine stilkarakterer. Helt oppe i 19 og har 142,4. Morsomt å se en ung gutt skjerpe seg sånn når det kommer inn her. Det det beste hoppet han har hatt faktisk på treningen også, synes jeg. Ja, det det beste hoppet han har gjort noensinne. Han hadde 143 meter som sitt beste før dette hoppet. Sturle Holsæter fra Vikersund. 138 meter har han. Familierekorden har broren Sjur på 148 meter. Sturles personrekord 147. Han sa jo det i går at han ville jo ikke ta den i når ikke var konkurranse, så han gleder seg voldsomt i dagen, tror jeg. Han har vunnet interkontinentalrenn i Europa. Gjorde det godt på Lillehammer og i Kollen. Det var ikke så bra av Olsæter som vi hadde ventet. Skal vel bli problematisk for Olsæter å komme med i finaleomgangen, vil jeg tro. Se høyre, skia hans henger rett ut av hoppet og må bare vente. Det ikke noe press på den skia, og da må han bare stoppe bevegelsen framover. 127 meter. Og nummer 9 til nå altså, med 62,4 poeng. Da skal vi ha første utlending, og det Matias Kladnik fra Slovenia. 143 meter i dagens prøveomgang. I går oppnådde han 161 meter her under den offisielle trening. Ja, da blir liksom spørsmål om han truer Kent Johansens 151 meter. 145 meter. Det gjør han ikke, for han får 145 meter. Stilkarakterene de rundt 16,5 og ned til 15,5. Og fjerdeplass på hopperen fra Slovenia til nå. Han ble stående en del bakpå i svev her, men det fælt å ikke sette et litt nedslag på et sånt skihopp. Da er det stilkarakterene på 16,5. Første østerriker start nummer 12, Andreas Beck fra skiklubb Brandt i Tyrol. Han har ikke fått det til under trening. Og 101 meter i prøveomgangen, ja, det vel det korteste som har vært oppnådd her i disse fine dagene. Noe bedre det nå.
Men neppe så godt at han med I finalomgangen senere I dag. Det hadde nesten vært helt utrolig om han Beck skulle skjerpe seg så mye og få et hopp langt ned I bakken her nå. Og han skal vel se finalomgangen fra sidelinjen I dag. 18 meter på Andreas Beck. Og han da også sist til nå. Bjørn Byrbakken har startnummer 20, Helge Brennerud 21, Frode Håre 26. Roar Jøkelsøy kommer på 31, Espen Bredesen med 40 og Lasse Ottesen med 41. Og her Førseth fra Løkken, 112 meter bare I prøveomgangen. Og skiene har han. Og dette vel så beskjeden lengde at Børseth skal få store vanskeligheter med å nå finalomgangen. 117 meter. Jeg tror ikke Kurt rimelig fornøyd med det hoppet her. Sånn. Han jo, det ingenting som går fremme på hoppet heller. Blir sittende alt for langt tilbake på foten, og det null niks framdrift. Første finne startnummer 14, Risto Juselainen. Finne var ikke imponerende under trening I går. Det var bare Aon som viste skikkelig takter I dag. Under prøveomgangen så har finne kommet mye sterkere tilbake. Og vi får se om det også gjelder Juselainen. Han var jo veldig svak I prøveomgangen, men han har jo konkurranse. Ja, da han skjerper seg også. Han skjerper seg veldig, og det vel... Et bedre hopp enn Kent Johansens på 151 meter. Det vel nærmere 160 der, tror jeg. Kent leder altså med 151 meter. 160 meter på finnen. Og han leder skiflygningen, verdenscuprennet her I Vikersund. Hvis alle finnene skal skjerpe seg så mye som Juselainen her, så skal det bli god hopping. Ja, da blir det mange over 200 meter. Det vil Lasse gjøre sine forberedelser før han skal på toppen. Lasse Ottesen har jo vært veldig stabil her da. Både I går og I dag, 180 I dag, 180 I går, og Samo Kostisa. Hadde bare 115 meter I prøveomgangen. På skiene. Ja, får jo. Denne lufta ned I bakken, selv om det kan virke dødt over kuren her, så ligger det luft der nede som hjelper de hopperne som har de beste egenskapene, de som kan komme seg ned I unnarennet. 146 meter. Og klart disse guttene her som har vært med så mye I World Cup-sirkuset, når det kommer konkurranse, så klarer de å hente fram litt ekstra. De norske I første gruppa her, som litt mer urutinerte, blir stort sett den andre veien. Her var det Skolbrekken fra Norge som var på 18, mens sjekkeren Gregor bare var på 16. Og en halv og femteplass til nå. Og det ypperlig her I Vikersund I dag å følge renne. Det har blitt mange aktiviteter for publikum nede på sletta. Og sender fra Sveits. Hadde 111 meter til I dag. Det blir vel så kort at det neppe blir så hyggelig utover ettermiddagen for Sender. For det kan være hyggelig å følge med fra sidelinjen nå med 119 som bokført resultat. Han da helt nede på 14. Plass med 105,3 poeng. Men nå tror jeg vi skal kikke ut her. Nå kan det bli spennende her. Nå blir det spennende, for nå kommer Krompolsch fra Tjekkia med 177 meter bokført fra dagens prøveomgang. I går var han jo veldig bra, alle hoppene over 172 meter. Jeg vil følge med på V-stilen hans ut av hoppet her. Fort ligger han mellom skiene og flyter, så får han lufta der nede, og det langt. Det vel oppi mot 170 meter, og det ledelse på denne unge hopperen fra Tjekkia. Setter faktisk ut brukbart nedslag, og han når kommer til konkurransen I dag. 171 meter, det 11 meter lengre enn Juselainen fra Finland. Og stilkarakterene, de på 19, og de på 19 på grunn av denne flotte avslutningen som kollega Aalbu poengterte. Ledelse for sjekkeren. Et skikkelig godt hopp av sjekkeren her, sånn, og han setter standarden her og hoppet veldig godt også på trening, og han vil være med I Vikersund I år.
Kristoff Dufner. Han har gode resultater fra skiflyvning. Det er den gamle storhopper Henrik Lass som gir signalet. Og 160, det var lengt fra prøveoppgaven. Ut av hoppet, og så gjør han det nedover her, Dufner. Men Dufner kan mer, det så hele tiden problemen han hadde med skiene. Ikke noe god balanse på hopp her, og det er ikke noe topphopp på Dufner. Og lengden til tyskeren får vi nå, 159 meter, 8 meter foran vår beste Kent Johansen. Og han er da på tredjeplass med 149,3. Han straffes for ferden nedover i lufta der. Han straffes også for nedslaget Dufner. Og han er på tredjeplass etter Kronpols og Joselainen, men foran Kent Johansen, Eirik Halvorsen og Jostein Smeby. Jaroslav Sakala fra Tjekkia. Jaroslav Sakala. 43 meter. Gitt i forutstegning her i Vikersund. 143 i prøveomgangen, det blir til rundt 160 meter nå på Jaroslav Sakala. Han var jo fremragende i 93-sesongen. 157 meter, og så han kommer da foran Kent Johansen. Se på de unge tjekkerne på laget hans, hadde vel Sakala helt sikkert som forbilde for noen år siden, og han, Sakala her, har veldig mye å lære av de unge guttene nå med V-stilhopping her. To tjekkere leder foran en finne, en tysker og en nordmann. Og nå skal vi ha to nordmenn. Det er Bjørn Myrbakken fra Orkdal som hadde 136 meter i prøveomgangen. Han hadde 152 meter i går. Skal han gjøre det herfra? Det gjør han ikke. Fungerer ikke 100% hoppingen til Bjørn Myrbakken for tiden. Myrbakken. Ut, og det er jo ikke noe som viser at han har fått ut av hoppet helt av bestående bak hele veien. Oi, så sein i tillegg da, så det er et svagt hopp av Bjørn. 131 meter, og da blir jo spørsmålet om han kommer med i finaleomgangen. Det kan bli et problem med 120,3 og bare 13. plass til nå. Helge Brennerud fra Boelv. Ser vi storhopperen i bakgrunnen her, Jokke Abe. Fantastisk hyggelig gutt, vi hadde jo intervju med han i går. Og så Helge Brennerud fra Boelv, 147 meter i prøveomgangen. I går hadde han 166. Helge sa før hoppet at han setter seg ned i stillestillingen her og får lengre arbeidsvei. Han kommer fint i stilling her, og så skal han gjøre det herfra. Ja, er det litt lengre enn Kent Johansen, 151 meter. Ja, en meter lenger enn Kent Johansen. Og Kent Johansen husker vi. Kent Johansen, 142,7. Og det er 7 tideler foran Brennerud på femte, Kent Johansen på sjette. Se klart på Helge på hoppet her. Han er en av de få nordmennene som sitter nede nå. Han blir faktisk litt tung han utover hoppet, mot motsetning av mange andre som sitter alt for høyt. Så Helge tror jeg han er litt på vei. Så kommer tyskeren Andreas Scherer. Han hadde et prøvehopp i dag på 142 meter. Neste nordmann er startnummer 26, Frode Håre fra Nedre Sigdal. Ja, de skjerper seg mange av utlendingene som du er inne på når det er konkurranse. De har vært med i verdenscup-sirkuset i noen år, og vet hva dette dreier seg om. Det er ikke prøveomgang under trening. Han får resultatene, 146 meter. Scherer kommer inn på 10. plass, og den beste nordmann til nå er Helge Brennerud med 152 meter. Og Helge Brennerud, vi må høre hva du mener om hoppet ditt. Jeg synes det var et mye bedre hopp enn jeg hadde i prøveomgangen, det er helt klart, men jeg er litt for sen enda på kanten, så jeg får ikke nok fart på en utover kul, men brukbart fornøyd. Men du kan gå ned på 160 finaleomgangen, kan du ikke det? Ja, for å tro det, det går nok sikkert bra. Og forholdene, Helge, de er ypperlige. Ja, helt topp, kjempepreparert bakke, så det er glimrende her. Og dette er noe av det morsomste du er med på, nemlig skiflyvning. Helt klart, det er artig.
Takk skal du ha, Helge. Vi så Werner Rathmeier gjorde sitt første hopp her. Ikke for imponerende av den tidligere storhopperen på 132 meter. Han har jo tidligere hoppet veldig godt også skiflyvning, men han er jo ikke i form i det hele tatt og gjør store tekniske feil på hoppet. Det er jo ingenting som vil fremover og mister masse, masse fart. Da venter vi på start nummer 24, som er landsmannen Werner Heinz Kotin fra Fillak i Kärnten, som har vært mye skadet og som ikke har fått inn denne flytestillingen igjen. Det blir mest hopping for Kotin, som hadde 124 i prøveomgangen. Ikke bra på Kotin, nei. Og så spørs det da om han er med i dagens finaleomgang. Verdensmesteren fra 91. 135 meter. 135 meter. Det er nesten fælt å se på sånn som Rathmeier og Kotin her. Nå har vi hatt Andreas Beck utenfor for Østerrike også. Det har jo vært så mange gode østerrikere oppe i teten, og nå sliter de fælt, bortsett fra Goldberger. Bare 15. plass nå, og vi får landsmannen Martin Høllvart, som også sliter, noe 134 meter i prøveomgangen indikerer. Skjev ut av hoppet, og Høllvart er beskjed også i dag på lengden. Det er jo veldig stor interesse for dette rennet fra Vikersund. Sendes over store deler av Europa, og det sendes også nede i de arabiske emirater, og det er jo et godt poeng. De ble så imponert over det de så på Lillehammer, så de ville ha flere renn fra Norge. Se på Høllvart her sånn på slutten, det er jo omtrent ikke noe V-stil å prate om, og han var en av de første som la om til V-stil og hoppet veldig godt med det i sesongen 91-92. Så skal vi ha Frode Håre fra Nedre Sigdal. 130 meter hadde han i prøveomgangen. Han har ikke helt kommet seg etter fallet i Lahti. Han var beste nordmann under verdenscuprennet i Japan i Sapporo tidligere i vinter. Veldig synd på Frode, han var så godt i gang i Sapporo, kommer til Lahti og går rundt, og det sitter litt i kroppen. Ja, han er en tøffing, han hopper rått og aggressivt i sine beste dager, men her så blir det nedslag langt opp i bakken. Her er det jo en bakke med et unnarenn fra 120 til 175 meter. meter bare, jeg må ha lov til å si det, i denne skiflygningsbakken, hvor Krompols allerede har hoppet 171 meter. Du ser Frode her at han ser veldig tøff ut i svevet, men på hoppkanten så er han jo 2 meter for seg. Det er ikke noe som trykkes ned i underlaget, og da blir det ikke noe høyde og heller ikke noe fart fremover. Så for Frode er dette her beskjeden lengde, ja. Ny østerriker Werner Heim fra Absam. Samme sted som Ernst Vettori kom fra. Det er skrekkelig å se på østerrikerne nå. 135 meter i prøveomgangen, og spørs om han får den lengden nå, Werner Heim. Skal jo sies da at Schwarzberger, som gjorde så godt i hoppuka i det første rennet, han ikke med her. Men Goldberger er med, og Heim får 119 meter. I glansdagen etter Heim så har han en av de hopperne som virkelig var over skiene sine og kunne fly. Her står han jo bakpå voldsomt og har jo ikke en nubbsjans å komme over den lange kulen vi har her. Nei, han har en personlig rekord på 183 meter, Werner Heim. Start nummer 28 er en av elevene til Ludvig Seitz, Dejan Jekovic fra Slovenia. Han hadde 159 meter i prøveomgangen, satt faktisk personlig beste notering i denne prøveomgangen her i Vikersund, som begynte klokka 8:30 i dag morges. Da blir han stående alt for mye passivt bakpå skiene, og da straffer det seg, og han får ikke den lengden som han hadde ønsket. Da følte jeg med litt i prøveomgangen her på litt sånn vindforhold. Det er ikke vind å snakke om, men det er litt oppdrift, og det er viktig skiflyvning, og da fikk han litt opp, og det er en god del meter. Nå får han 136 meter, og er nummer 16 til nå i konkurransen. Krompols leder foran landsmannen Sakala, Jusselainen, Dofter, Brennerud, Johansen, Eirik Halvorsen, Smeby,
Gostisa, Skjerer, det de 10 beste. Så har vi Dybli nå på 12. plass. Vårvik på 13. Kvarstad på 14. Så det blir jo en del nordmenn som får sjansen til å hoppe i finalomgangen her i dag. Kahanek fra Tsjekkia vet at to landsmenn leder konkurransen. Også en som hopper tøft på ski, men som ikke har fått det til voldsomt her heller. Han ser veldig rå ut i svevet, men bruker heller ikke oppkanten til å trykke ned på. Så overrasker man på veldig langt her. Han bruker seg som tsjekkerne innen flyttestillingen og faller veldig tidlig ned. Meter. Kanskje litt tamt akkurat nå, men vi har sett at de beste de går ned mot Kås, og de kan ikke gjøre noe med farten. De har nok riktig fart, de kjører samme fart som i prøveomgangen. Avsats 14 der oppe. Jeg synes det var tøft av juryen, ja, å kjøre på samme fart. Rokalva 194, det gjør det bra for alle som har kommet for å se på her, og også for oss som skal se på. Ja, og dere fikk med 26. plass på Kahanek, og en sveitser sitter og venter på klarsignalet, og det Sylve Frajols fra Le Brasil. 132 meter i prøven. Men ikke hoppet godt her i Vikersund i noen av hoppene sine forløp. Det er ikke voldsomt den heller, nei. Det ble veldig kort. Han bretter ut skiene fort og forsøker på V-stil, men kommer ikke med kroppen, og utgangen fungerer ikke, og lengden for Frajols. 110 meter. Du må gjøre noe riktig på hoppet, det er ikke bare å brette ut i V-stil, han hopper ikke dumpa bare på grunn av det. Nå skal vi ha Roar Jøkelsøy langt ned i bakken, vi håper det. 129 meter hadde Jøkelsøy i prøvehopp i dag. Hadde 146 i går, Roar Jøkelsøy. Må Roar bøye beina helt ifra toppen, han også kommer seg litt ned og frem i sidestillingen, så vi kan få litt fart i kroppen hans. Roar er jo en gutt som normalt kan sveve godt på ski. Minner jo veldig mye om A-hånden når han hopper godt. Skjere ligger på 10. plass med 146 meter. Gjentar altså at beste nordmann er Helge Brennerud med 152 meter, Kent Johansen er 151, Erik Halvorsen 147, Jostein Smeby 145. Det blir alt for kort dessverre for Roar Jøkelsøy. meter. Det er jo nesten 40 meter bak ledende Krompolsch. Men han får 19,5 i stil av sjekkeren for dette hoppet. Veldig spredning her hos dommerne. Han er nummer 18, og da kan han komme i finalomgangen, men vi har mange gode hopper igjen, så det spørs. Meinl hadde jo et veldig godt prøvehopp i dag. Ja, 169 på Meinl, som i går bare nådde 143 meter. Hadde vel litt gode forhold, Meinl, vi får se om han kan komme ned på lengde rundt 160 meter. Veldig som det svinger her nå på Rico Meinl. Det er helt klart her nå, hvis vi kikker ut av vinduet og ser på vindmåleren. Det er ikke mye vind å snakke om, men den vinden som er, eller den trekken som er, den går nedover, kommer bakfra på hopperne, og det er veldig mange meter i skiflengsbakke. Og lengden, den er 126 meter. På Meinl. Og han er på en 24. plass da. Rico Meinl. Han kan risikere å måtte se finalen han fra sidelinja med 169 framgangen i dag. Ja, alt tyder jo på det akkurat nå. Neste hopper er Robert Metzlik fra Slovenia. Han får med seg nå på sin hopp. Sjekker vinningene, sjekker takkesloppen, brillene i orden, ser vi. For noen år siden så bestemte det Internasjonale Skiforbund at alle hopp over 191 meter bare skulle måles til 191 meter, men den tøvebestilling avgjørelsen er i slutt på, så vi har fått målt hoppene over, og dere så at det var et totalt mislykket hopp av sloveneren, og det er tribuneplass det i finalomgangen
Ingen avslutning for Metzlis på 118 meter. Ser også han som en del av nordmennene sitter alt for høyt og for langt tilbake. Får, kommer ikke ned på leggen som han sier i oppspråket og får dermed ikke fart framover heller. Og totalt mislykket. Han hadde jo 160 på et av prøvåpene som i går vel. 163 meter, ja. Og så japaneren Yasusaki, 164 meter i prøveomgangen. Og det en personlig beste notering. Har vært med på mye i verdenscup, så han bør komme seg ned på 150 meter nå. Det altså en slags trekk bakfra her som gjør det vanskeligere for hopperne. Det aldri farlig å hoppe i baktrekk, men det fantastisk kjedelig, for man kommer veldig fort inn i kulen, og det ikke noe moro når det skihopper. Yasusaki blir også straffet nå på grunn av relativt vanskelige forhold. Og 131 meter, et visst antiklimaks er det akkurat nå når det gjelder lengder, det må vi ha lov til å si. Han på 22. plass som dere ser. Dette gutter som hopper over 160 i prøveomgangen her, og nå slår de over 30 meter, så vi får ikke håpe at alle gjør det i fortsettelsen her. Urban Frans neste hopper fra Slovenia. Frans som hadde 166 i prøveomgangen. Han avsluttet jo med 180 meter i går, den samme lengden som Lasse Ottesen. Nå ser vi vindmåleren på kuren. Den går rundt, ikke fort, men det trekker godt bak. Det fortsatt like flotte forhold. Vi ser til Hallingdal, vi ser til Norefjell, vi ser til Blefjell, vi ser Gaustatoppen. Praktfull dag det her i Vikersundbakken. Det blir i hvert fall litt lenger da. Ja, skal vi tro at det oppimot lengden til nordmennene. Da snakker jeg om Brennrud med 152 og Kent Johansen med 151. Ja, samme lengde som Kent Johansen. Og stilkarakterene tre ganger 18 som tellende. Da han på 145,2. Og da går han inn foran de to nordmennene faktisk. Han vinner der fordi at han har bedre stil. 1 meter altså verdt 1,2 poeng i en skiflykningsbakke. Saito fra Japan skal gjøre seg klar. Så skal vi ha to andre japanere. Nishikata, Ito, så en av favorittene Sukasek, og så nordmennene Bredesen og Ottesen. En av de 139 meter i prøveomgangen i dag på Saito. Og 49 hoppere med i denne første omgangen. Se trenerne nå prøver å holde så lenge som mulig. De har jo da 15 sekunder ifra de får det grønne lyset før de må kjøre. Nå bruker de stort sett i hvert fall 10 sekunder på hver hopper. Det blir ikke så langt, tror jeg, som i prøveomgangen på Saito. Og 135 meter, det 4 meter kortere, det jevn dømming her. Og 13. plass til nå på Saito. Og da har jo nordmenn Smeby, Vårvik, Dybli, Halvorsen ikke minst gjort det veldig bra. Og vi vet at de har vært alle over 140 meter. Det var nok veldig mange av de første nordmennene som var veldig misfornøyde med hoppingen sin. Men jeg tror nok de har skjønt at de hoppet bedre enn det de trodde når de landet her. For det mange av de store nå som korter av veldig mye. Så skal Nishikata ut på bommen. 156 fra prøveomgangen. Og hvor mange tusen som har kommet hit til Vikersund i dag, det kan vi ikke si dere, men de står der over et veldig, veldig stort område. Ja,
Nishikata. 188 meter er hans personlige rekord. Et godt poeng med hoppet Okabe er jo at det er det lengste hoppet I verden når vi ser bort fra mammutbakken I Kansas. Nishikata hadde jo hos noen et ord på seg å være en liten bakke, men det den ikke lenger nå med 194 som lengste lengde. Det blir beskjedent også på Nishikata. Se på Nishikata over kulen her, han får skiene bra opp og tror det bedre press på den der. Brekker på litt for tidlig og sprekker mot slutten, så taper vi på det her, ser du. Den litt for hard. Og vi var inne på det I går, men vi kan gjerne gjenta det. Dette med japanerne og den ekstremt lave farten de har I tilløpet. Ja, mange av dem har jo en veldig spesiell måte å sette seg ned på I tilløpet. Okabe jo verst av dem. I prøvegangen I dag så har han jo 97,5 I fart. Mot Lasse har 100 blank, og det 2,5 kilometer. Og det jo for at han bruker veldig lang tid på å sette seg ned fra toppen. Ito, 164 meter, ble han holdt til I prøvegangen. Og det var så godt at det det beste... Han har gjort som skiflyger, og det forteller om formen hans akkurat nå. Ja, det så langt tror jeg at han skal klatre bra opp på lista. To sjekkere leder. Skal vi tro at han kan gå inn omkring Frans, som 151 meter, og som ligger på femteplass foran nordmennene Brenryn og Johansen. 153 meter på Ito. Forhåndene tatt I betraktning, så synes jeg dette var et ganske bra hopp av Ito her nå. Han har hevet seg fra trening, og bra prøvehopp, og bra første omgang, og han vil vi se mer av etterpå og I morgen, tenker jeg. Han går inn på sjetteplass etter Frans, foran Brenryn og Kent Johansen, som nå skjøvet ned til sjuende og åttendeplass. Men nå må vi benke oss fast her, Arne. Det må vi gjøre, for nå kommer Jakob Sukasek. Som skal prøve å straffe 171 meter for landsmannen Krompol. Sukasek 174 meter I trening I dag, 185 meter I går. Får vi se da. Det det korteste I dag I hvert fall. Det blir igjen rundt 170, men det så bra at han straffer Krompol som 171? Men vi får tre sjekkere. I teten, det ganske sikkert til nå I konkurransen. 168 meter. Og han på andre plass, og det tredobbelt for Tjekkia, før vi får de to nordmennene Bredesen og Ottesen. Vi lov Espen. La oss håpe at Espen hopper opp mot sitt beste. 155 meter hadde Espen I prøveomgangen. 170 I går. I denne bakken som han hadde det lengste hoppet på 185 meter. Før årets konkurranse. Jeg håper Espen får det til her. Han har jo en tendens til å få trykk litt langt fram på foten. Holder lang rygg hele veien. Han får fart ut opp her. Og Espen. Han drar bra ned. Han drar bra ned, og han vil være blant de beste Espen Bredesen. Til nå. Ikke spesielt gode forhold. Det bakvind her. Og lengden til Espen Bredesen. 166 meter, der han absolutt med. 5 meter bak Krompols. Kjempefine stilkarakterer. 166,2. Og han har bare sjekkeren Krompols foran seg. Helt klart det beste hoppet til Espen I Vikersund så langt dette året her sånn. Og jeg tror nok det var fin opptak for Espen her nå foran finaleomgangen. Det var bra. Han 6 poeng bak Krompols foran Sukasek, Sakala. Joselainen, Dofner, Frans, Ito, Brenryn, Johansen og Alvorsen. Og så vår beste under trening, Lasse Ottesen. 180 tidligere I dag. Det tredje beste hoppet. Kom igjen, Lasse. Ut og styrer. Og så skal vi gjøre det her, Lasse. Og vi to nordmenn med der oppe. Var det vi frykta litt, han skulle bli litt for ivrig her nå. Og Lasse, 171 meter skal han straffe. 175 meter. Lasse lengst, Lasse best, og nordmenn I teten. 175 meter. Han blir altså trukket ganske mye her hos dommerne, helt ned på 17-tallet hos amerikaneren. Og Lasse inn for landing.
Og da må vi gratulere nordmennene, og vi gratulerer først Espen Bredesen, 166 meter, og Jan-Erik Olbu sa at det det beste hoppet du har gjort her i Vikersund i år, Espen. Ja, jeg fornøyd med det egentlig. Jeg gjorde jobben min ganske bra, men jeg var litt sein, og det gjorde at jeg ikke fikk meg nok ut, men det der på tur, det der, altså. Og det ikke spesielt lette forhold, Espen, med denne bakvinden. Nei, det gjør at det blir litt tungt, så det bare å henge på helt ned, da går han oppe langt her. Og du happy, og du kommer til å avslutte enda bedre her i dag. Ja, det ga meg litt annen opplevelse, så jeg mener jeg selv på tur, og jeg gleder meg videre. Takk skal du ha, Espen, og vi gleder oss også. Og vi skal se Tony Nieminen. 155 meter hadde finnen i prøveomgangen. Da det litt bedre forhold i bakken her, altså. Tony var jo veldig svak i går med 135 meter, 155 tidligere i dag, og lengden til olympiamesteren fra 92, 144 meter. Denne bakvinden som Espen og Lasse har, den i ferd med å snu nå. Og han på 13. plass, Nieminen. Da han bak Erik Halvorsen, bak Kent Johansen og bak Helge Brennerud. En sjekking her av skiene. Det var moro å se på Lasse her nå klare et så bra hopp også i konkurransen. Selv om jeg tror Lasse har mye, mye mer inne. Han var alt langt framme på foten gjennom satsøyeblikket sitt og måtte stoppe litt på kulespissen. Lasse Ottesen, ledelse 175 meter. Det var bra. Lasse. Men som Jan-Erik sier, så blir jeg litt langt framme, litt ivrig det går, og da må jeg bremse litt akkurat på kanten, i stedet for å bare trykke den hele veien fra hel fot, og da vil jeg få litt bedre svevkurve, og da sklir jeg 10 meter til, men det det noen gang igjen. Men det var ikke spesielt lette forhold, Lasse, med denne bakvinden. Nei, det aner ikke jeg noe om, egentlig, for det... Jeg så ikke noe som helst vind. Jeg fikk bare klart seg å kjøre, og da forholdet spiller ingen rolle for meg. Light-in hadde 170 her nå. Hva kan man hoppe i denne første omgangen, Lasse? Nei, jeg tipper Okabe hopper ned mot 190. Det får vi se. Det var et godt hopp av Light-inen. Kom altså inn på fjerdeplass etter Espen Bredesen, men foran Sukarsek. Vi har nordmenn på første og tredje, men vi har mange gode hoppere igjen. Og start nummer 44 Ari-Pekka Nikola fra Finland. 165 meter hadde han i prøveomgangen. Må jo si nå at Finland jo ferdig med å heve seg veldig her da, fra trening i går. Og Nikola. Fint flyttestilling, og så skal han gjøre det herfra med den vinden, men det gjør ikke Nikola. Han straffer ikke nordmennene, han straffer heller ikke landsmannen Lightin med 170 meter. Da han omtrent på lengdene til Brennryen og til Kent Johansen, men han foran nordmennene med poengsummen, som dere så. Nå skal vi ha Okabe fra Japan, som har stått fram som den beste hopper her. 194 meter i prøveomgangen. Det lengste skihopp som prestert i Norge, som prestert utenfor Mammutbakken i Planet Sand. Han kjører med en gang han får grønt lys, tyder på at det fine forhold i bakken. Treneren slipper han med en gang. Og så denne eksplosive overgangen til flyttstilling, og så flytter han. Så reiser vi oss og følger Okabe nedover. Jeg lengter noe også på Okabe. Men det rundt 180 meter vel. Kortere enn Lasse på 175 meter. Det forteller litt om Lasses hopp opp. 19-tallene kommer opp. Og lengden en meter kortere enn Lasse Ottesen. Men han tar Lasse Ottesen på stilen. Blir litt ivrig Okabe også her, og har nok sett at det litt tunge forhold og vil framover. Og for langt fram gjennom satsøyeblikket han også må holde litt. Men det sier jo at Lasse har gjort et skikkelig godt skihopp her. 2,3 poeng Lasse bak, og det skyldes altså det som skjedde i Sveve. Vi får italieneren Roberto Cecon, som begynte relativt svagt her på trening. 179 i går, 176 i dag.
nok et langt hopp av italieneren. Men ikke så godt at han skal kunne true nordmennene der oppe. Ottesen nå på andre, Bredesen på fjerde. 1 meter bak Bredesen. Og 3 ganger 19 som tellende er på, han er på femte plass. Han er 1,2 poeng bak, han er 1,2 poeng bak Espen Bredesen. Jeg skal trekke litt mer baken her nå, så ikke noe voldsomt gode forhold akkurat for øyeblikket. Det har jo ikke vært det i første omgang, det har vært strålende vær her, men for hopperne så jo ikke den bakvinden noe gunstig. Så får vi se hva Funaki kan greie, 176 i går, hans personlige rekord, klarte han ikke å slå i prøveomgangen, kuttet av 6 meter til 170. Funaki har vært litt mørkt å nå over kulen her. Utstillingen der, og vi venter og ser hvor langt det drar. Det blir ikke så langt som nordmennene. Og før Ahonen og Goldberger så kan vi jo fastslå at dette har vært meget oppløftende hopping av nordmennene her. 157 meter. Stilkarakteren er bra, men hva ser amerikaneren da? Som gir 17, og de andre gir 19. Det er mye å gjøre for FIS når det gjelder dommerne, det har vi sett hele sesongen. Ja, riktig nok så setter han et stivt nedslag, man prøver på nedslag, man skal ikke straffes sånn da. To hoppere står igjen, finnene venter på sin antatt beste skiflyvning, Janne Ahonen fra Lahti. 17 år, 164 meter i prøveomgangen, 178 i går, Ahonen. Enorm interesse for skisport, selvfølgelig hoppsport i Finland. Finne sender direkte, og Aon er på vei nedover. Og Aonen driver nedover, og klarer vel ikke å straffe Brennryn og Kent Johansen, som er de nordmennene som ligger midt på tre her, med 152 og 151 meter. 146 meter bare. Ja, han tråkker jo i løse lufta her, så om ikke han har ishalsproblem fra før, så kan han kanskje ha fått noe tendens nå. Ujevn dømming også her på Aonen, og 18. plass til nå, når en hopper gjenstår, som er Andy Goldberger. En store hopper denne sesongen med 7 verdenscupseire. Han har 11 verdenscupseire totalt. Han har vunnet 7 ganger i år. Han har blitt nummer 5 2 ganger av 18 renn. Det sier jo litt om denne hopperen, som har en stor supporterskare her på Sletta. Han pleier jo å hoppe godt uansett om han har baktrekk eller opptreff, så her får vi se. Og dette er antagelig det beste hoppet. Det er noe som ikke helt stemmer mot slutten for Goldberger. 182 altså i prøveomgangen. Samme som Lasse omtrent, tipper jeg. Lasse er 175. Samme som Okabe, 174. Han får høye stilkarakterer og leder. Han leder med 12 poeng på Okabe. Ottes 3, Kronkholz 4 og Bredesen 5. Det er et kjempe utgangspunkt foran finaleomgangen. Lasse er faktisk lengst han i første omgang her. Ja, Lasse er lengst, men han er bare på tredjeplass. I dag er altså stilen som avgjør at Ottesen har 2 utlendinger foran seg, Goldberger og Okabe. Og da har vi sett en spennende første omgang. Vi har ikke fått de lengten som vi ventet etter den fantastiske prøveomgangen, og det skyldes bakvinden. Men her har vi rekkefølgen, og her ser vi at det er veldig jevnt. Det skiller bare 10,1 poeng mellom Goldberger og Bredesen på femte. Goldberger leder, og han leder 5 tideler foran Okabe. Lasse Ottesen på tredjeplass. Lasse er 3,3 poeng bak Okabe. Han er 3,8 poeng bak Goldberger. Kronkholz på fjerde. Bredesen på femte med 166,2. Så følger like bak Chekon fra Italia. Laitinen fra Finland. Overraskende så er Laitinen Finlands beste etter første omgang. Sukarsek på åttende.
Bonaki på 9. og Sakala på 10. forteller litt om den tjekkiske dominansen her i første omgang. Det også overraskende at Jusselainen nest beste finne på 11. plass, Dufner på 12. Nikola på 13. Frans på 14. og Ito på 15. Og så kommer nordmennene, Brennryn på 16. Kent Johansen på 17. Erik Kalvorsen på 18. og Halvorsen foran Aonen og Nyminen i et verdenscuprenn etter første omgang. Det kjempebra. Jostein Smeby på 21. plass. Så går vi nedover og ser at vi har med både Dybli, vi har med Vårvik, vi har med Kvarstad til finaleomgangen. Kotin nummer 30, og i finaleomgangen får vi med også Roar Jøkelsøy og Bjørn Myrbakken, men unge Lars Egil Gran fra Elverum kom ikke med. Han hadde 3 tideler for litt på Eksum. Ja, det var en første omgang, som vi nevnte Jan-Erik Olbu. Det var spenning. Nordmenn med i teten, men de helt store lengdene fikk vi ikke. Et liten skuffelse det for oss. Ja, det var det jo. At det var en skuffelse, men klart, vinden satte oss et lite puss her nå. Det var veldig fine forhold i prøveomgangen. Og når det begynner å trekke litt bakover, juryen kjørte samme fart til tross av 194 meter, så det synes jeg var greit. Vi har Gjell Maskat Okabe, 194 meter altså i dagens prøveomgang. Omgang av Okabe, 174 meter her. Har bakvind. Var veldig tent der over kuren og bryter litt av banen. Men du verden for en skihopper. Hopper nydelig på skiokkabe. Og faktisk så prøver han å sette et ganske fint nedslag også. Det jo ikke 20 meter lenger som han var nesten i prøvegangen, så han kan tillate seg et nedslag også. Men... Og vi har sagt det mange ganger, han har altså aldri vunnet et verdenscuprenn. Han har 7 andreplasser, og i øyeblikket så ligger han til å bli den 8. for Okabe. Men vi har en finaleomgang, og her ser vi han ned, og jeg vet ikke om vi har noen som klare til intervju etter hans sted. Det et stort anlegg her i Vikersund, og jeg må høre da om det noen som... Nå ser vi på Okabe her. Det virket som at skien han slo litt ut av hoppet. Det mulig han vil stramme takt på bindingene sine. Han driver her og justerer stroppen sin litt. Finner ut om han litt for slakk, kanskje. Vært i den internasjonale toppeliten i 2 år, Okabe. Han